man. Yo. Hva er det vi gjør? Vi spør om. Vi spør om... Jeg sitter her med Jonas Gjerald. Hva føler du om miljøet på BPG? Jeg føler det er veldig bra, og alle er... Nei, faen da. Vent, jeg tar det på nytt, ja. Jeg sitter her med Jonas Gjerald, en av moroklumpene og humørsprederne her på BPG. Hvordan føler du miljøet på Bergen Private Gymnas? Der kan dere se, vi har det gøy hele tiden. Hvordan føler du miljøet er her på Bergen Private Gymnas? Jeg føler det er veldig bra, og vi har det alltid gøy på skolen, og det er jævlig nice. Der ser dere. Det er nice. Jeg sitter her med Kristoffer Davidsen, a.k.a. Øynemann. Så Kristoffer, hva tenker du er best med miljøet? Hva folk er det som gjør deg glad her på skolen? Ja, det er stort sett Jonas Gjerald i hvert fall, Oskar, Jonathan, og det er veldig mange her. Siden BPG er en skole midt i byen, så er det veldig mange bra damer her. Hva sier du til dette her, Davidsen? Jo, jeg synes snittet på damene her, det er utrolig bra. Her er de skikkelig frem på, og det er helt, jeg blir helt målløs. Jeg klarer ikke å snakke engang, for det er... Det som skjer bak meg her nå, det er det vi kaller BPG-move. Det er det som skaper stemning vi går rundt og viser. Alle sammen, med kjærlighet her. Ok, for å si det mildt, det her er en skadet skole. Ja, jeg står her med Justin Bieber. Hvordan føler du skolemiljøet er i første klasse? Nei, det er helt greit egentlig. Alle jentene og guttene kommer overens, og det er mye, mye flørting. Ja. Føler du at dere har blitt godt tatt imot av andre og tredje klasse? Vi har blitt godt tatt imot, altså, det må jeg si. Kanskje tredje klassen driver og truer oss med å bli svartlistet, men ja, vi har blitt godt tatt imot, det kan jeg si. Er du svartlistet? Jeg vet ikke. Da sier vi tusen takk til deg. Nå er vi på vei til kantinen, der de selger billig god mat. Ja. Det kan vi. Spiller jeg konsert nå? Ja, skal vi gå rett igjen. Ok, vi går rett igjen. God dag, ja. Du går på musikklinjen, antar jeg? Jeg går på musikklinjen, ja. Og dere har konsert her i dag? Ja. Som dere ser, så er BPG en skole med sinnssykt mange alternativer. Mathias fra BPG som går på musikklinjen her. Hva tenker du spiller trombone? Hva er det beste med musikklinjen, synes du? Det beste med musikklinjen, det er at, rett og slett at du får holde på med det du egentlig har lyst til å holde på med. Og så, jeg liker musikksmaken min, det er kanskje, det er ikke pop, det er mer jazz og, ja, mer rytmisk musikk. Ja. Så, å kunne få spille det, liksom uttrykke det selv, det synes jeg, det går det artig. Det er helt sant. Valgte det beste. Du, han valgte det beste, det gjorde han. Takk til deg, Mathias. Kose deg på scenen etterpå. Dette var Oskar Bø. Nå går vi videre til kantinen, for vi er sulten. Hva faen? Her er altså resepsjon på Akademiet og BPG. Jeg må bare si en ting, du får gratis paraplyer når du vil. Er du en skikkelig bergenser, er det her noe av det beste du har hørt i hele ditt liv. Gratis paraplyer. På stedet, du spør, kan jeg få en paraply? De sier ja. Du får en paraply, du kommer hjem tørr. Fantastisk. Tørr. Hallo igjen. Jeg kan ikke... Ja, jeg kan ikke! Andrea, Marte, Sanne. Dere sitter her på kantinen. Hvis ikke vi hadde hatt kantinen eller Kiwi, eller Bjørnpris i nærheten, så hadde det vært full krise. Men det er ikke alle skoler som har sånne utvalg som dette her. Hva tenker dere om det? Vi synes at det er veldig bra at vi går på en skole som har så bra kantineutvalg med butikk og kantine med varmretter og... Sanne, hva er det som er best? Hva er det som smaker best? Hva er det som er mest mat? Salatbaren er veldig god. Også den der baguetten med kylling curry. Salatbar og baguette med kylling.
Marte sitter her og ler. Siden du ler så mye, kan du si noe om at det er mye glede her i kantinen? Veldig mye glede. Veldig mye glede. Er det på grunn av maten eller folket? Alt sammen. Alt sammen. Blanding av mat og folk. Blanding av mat og folk skaper en fantastisk stemning her. Heia! Anders har klippet seg. Folk klapper til og med når folk har klippet seg. Går det an å få bedre skole? Nei. Det gjør det ikke. Jonathan, hva har vi her? Vi har en heis. Så det er heis på BPG og akademi, altså? Ja, vi har heis. Det er bra. Hans, hva tenker du om heisen? Nei, heis er jo tegn på fremskritt. Det er veldig flott, men det er kanskje litt saktegående. Ja. Vi er helt enige. Vi er elever. Jeg står her med rektor for BPG. Hva er det du tenker er best med BPG, det sterkeste med skolen? Det som jeg tenker er best med BPG, det er at vi har fantastisk gode lærere og fantastisk flotte elever, og at vi har et veldig bra samspill, veldig godt forhold mellom lærere og elever. Ja. Som du ser her, så går jeg altså rundt. Vi lager en film, det er jo ikke bare penn og papir det går her. Skolen har også mye teknisk utvalg. Vi får egen Mac, vi har smartphone og alt det der. Hva tenker du er bra med å få egen Mac? Hvordan hjelper det elevene? Altså, jeg er jo Mac-fan. Jeg synes Mac er så uendelig masse bedre enn PC. For dere som elever, så er jo det som betyr noe at dere har en maskin som er brukervennlig og driftssikker. Og det opplever vi at Mac-ene er. Vi hadde PC-er før, de gikk masse oftere i stykket, man måtte vente lenge på å få det tilbake etter reparasjon. Det er bedre nå. Pluss at Mac-ene er masse kulere. Det er helt sant. Tusen takk skal du ha, rektor. Da må jeg få lov til å si tusen takk også for alt det bra som du sier om skolen. Takk skal du ha. Selvfølgelig. Du filmer? Ok, vi snakket om fine damer på skolen og bra miljø, men det her er jo ikke bare skole for gutter heller. Vi har jo også jenter her. Så, Ellen, hva tenker du om fine lærere her på skolen? Andreas er jævlig matte. Andreas er en mattelærer som Ellen er veldig betatt av. Ikke litt betatt av det, men de fleste jentene er ganske betatt av han. Og det er jo en kjekk ting. Du blir jo god på skolen hvis du liker læreren. Og Tom Erik, og er noen flere kjekke lærere på skolen. Ja, han er ene, men jeg vet ikke hva han heter. Han er ene, altså. Siden det her handler om miljø og sånn, så hva er det som gjør deg glad her på skolen? Er det folket, er det lærerne? Ok, det er meg, altså. Nei! Hva er det du gleder deg til? Hva er det du gleder deg til når du skal på skolen? Å møte alle folkene. Og være med folkene. Være med folkene. Det er dypt sagt. Hva fag tenker du liker best her på skolen? Tom Erik sine fag og gymlæren sine fag. Da har vi det. Lærerne har mye å si for Ellen. Tusen takk til deg, Ellen. Da får du stå på og se på lærerne og gjøre det bra på skolen, og så snakkes vi snart. Ok, pusser. Film nå. Jeg sitter her med Sanne. Hva er det mest fantastiske med skolen her? Godt miljø. Godt miljø. Flinke lærere. Flinke lærere. Kjøkken. Lærere. Kjøkken. Kjøkken. Unnskyld. Du må løpe, så sier jeg bare takk skal du ha, Sanne. Takk. Jeg står her nå, 50 etasje oppe i Vrimle, bare gå forbi. Her er altså, her, alle sammen samles og har det gøy. Her sitter folk etter skoletid og koser seg i flere timer siden det er så koselig her. Her er det altså en høy med bord, der folk sitter og spiser, jobber, kan hjelpe hverandre. Ok, nå går vi videre. Vi har papir. Nei. Vi har kjøkken. Vi har oppvaskmaskin. Vi har bestikk. Vi har mikrobølger. Vi har vannkoker. Den her bruker jeg hver dag til å lage kaffe med. Men det går fint, for vi har vaskedamer som tar, vasker opp alt etter oss. Og vi har til og med kjøleskap. Her har vi toaletter. Det er toaletter i alle etasjer, så hvis du har mageproblemer, så er ikke det et problem for deg. Her har vi skolens eneste gangster. Magnus,
Jeg er også islending her på skolen. Hva tenker du er det beste med skolen? Ja, jeg taler noe på islensk, og jeg skiler ikke hva som taler. Jeg er helt enig. Nei, kom her. Vi skal snakkes. Han filmer noe sånt. Det beste miljø gangster. Dette her var Oscar og Jonathan. Ja. Ha det bra. Jeg er ferdig. Jeg er ikke med. Yeah!